Velkommen. Vi skal se videre på variabler. Nå har vi allerede lært å opprette, deklarere en variabel, gi den et navn og gi den en datatype. Vi har sett på tre ulike variabler med forskjellige datatyper. Int, som var heltall, number, som var desimaltall, og string, som var tekst. I denne videoen skal vi se litt mer på hvordan vi kan jobbe med variabler, endre verdier og modifisere de. For å få til det så må vi bruke også noe som kalles for operatorer. Operatorer er egentlig kanskje et nytt navn på noe vi kjenner fra før. Det er ting som pluss, minus, gange og dele, pluss noen andre ting. Hvor vi da endrer innholdet i en variabel. La oss ta et lite eksempel. Vi lager oss en ny variabel, vi kaller den for tall. Vi lar den være av typen heltall, og vi gir den ingen verdi, altså vi tilordner ingen verdi til variabelen. Det kan vi gjøre nå ved å bruke en operator. Og den enkleste operatoren, det er likhetstegnet. Hvis jeg nå skriver at tall skal være lik 7, da har jeg brukt operatoren likhetstegn. Det er en operator som forteller at verdien skal settes lik. Verdien til tall skal settes lik 7. Det er det den her gjør. Jeg kan bruke de fire regneartene, pluss, minus, gange og dele. Nå vet jeg at tall har verdien 7. Da kan jeg bruke en ny operator, og så skrive at tall skal nå være lik det tall er, altså 7, pluss 3. Da har jeg brukt operatoren pluss. Her kan jeg bruke minus, gange og dele, etter hva jeg måtte ønske selv. Så her legger til 3 på verdien til variabelen. De vanligste regneartene kjenner vi jo ganske godt til. Det vi skal se på nå er noen operatorer som er litt mer typisk for programmering. Nå vet vi at variabelen tall inneholder verdien 7. En veldig mye brukt operator, det er hvis vi ønsker oss å øke verdien i en variabel med 1. Da kan vi bruke operatoren pluss pluss. Det vi gjør her nå, det er å legge til 1. Så hvis vi nå skriver ut verdien av tall, så ser vi her nå at vi satte verdien til 7. Så skriver vi tall pluss pluss. Så skal vi se hva resultatet blir. Vi håper at vi legger til 1 og får 8. Det ser vi, det stemte bra. Kalles også for en inkrementeringsoperator. Vi kan bytte ut pluss pluss med minus minus, og da legger vi ikke til, men vi trekker fra. Kjører programmet, og vi ser at sluttresultatet er da 6. Vi har også noen andre operatorer, og en veldig vanlig operator er når vi ønsker å legge til en viss verdi. Da bruker vi operatoren pluss er lik, også et eller annet tall, for eksempel 4 da. Det vi gjør nå, det er å legge
til 4 i telleren. Det her har vi egentlig gjort før, men da skrev vi tall er lik tall pluss 4. Så ved å skrive pluss er lik 4, tall pluss er lik 4, så er det en kortere utgave av dette her. Det fungerer også på minus. Nå ser vi at et tall har verdien 7, så skriver vi tall pluss er lik 4. Da legger vi til 4 til 7. Og da bør vi ende opp på 11, og det ser vi at vi gjør. Og det er bra. Ja, det var litt om operatorer og hvordan vi bruker det. Det finnes flere operatorer enn dette, men dette var ment da som en kort innføring da, i hvordan man bruker dette.